Han selvforsvarsekspert. Han forfatter, og så han friidrettsmannen som vil at hele Norge skal løpe 60 meter. I tillegg til det, så han Norges mest omtalte politispaner. Vi skal snakke med Jonny Brenna. Jonny, du sa til meg, når jeg pratet med deg på telefonen, at høytiden for deg, det innbrudd og ran. For oss det faktisk noe annet, fortell. Ja, altså etter mange år i politiet så var det jo slik at når det var høytid, så var det mye penger i omløp, mye penger i safer, i minibanker. Og da var det jo ran, det var innbrudd, og da var jeg på jobb. Så typisk sånn før jul, før påske, så hadde vi for eksempel egne patruller som var rundt banker, postkontorer. Og spesielt rundt påsketiden så var vi oppe i villastrøk, i, for eksempel her, Holmenkollen, Oslo Vest, og kjørte og for å se om det var innbruddstyver, og ta dem på fersken, og det gjorde vi. Ja, fordi at du jo en av de mest omtalte politispanerne i Norge, og det jo en kjensgjerning at du har vært veldig flink i jobben din. Hva det som gjorde at du på en måte valgte det yrke der? For oss det sånn mytomspennende, det spennende, men det også veldig farlig. Ja, så først og fremst så var det jo slik at jeg hadde tre valg hvis jeg skulle bli, hva jeg skulle bli for noe da. Og da var det jo idrettshøyskolen, krigsskolen eller politiskolen. Søkte jeg vel alt og kom inn på politiskolen først. Så det var jo inngangen inn i politiyrket. Når det ble spaner så var det nok det at jeg var god på kommunikasjon. Jeg jobbet jo på sentralstasjonen i Oslo i mange, mange år, og det var jo det tyngste området med gatenarkomane da. Så du var jo oppe i disse hele tiden, og det var jo da i ordensavdelingen, og jeg fikk jo god kommunikasjonskunnskaper til å snakke med dem og få informasjon, og jeg skjønte at jeg hadde talent på det å kunne gli inn og prate med de som faktisk var lavest på rangstigen. Så ut fra den kunnskapen, interessen, så søkte jeg spaningen i 93 og fikk jobb der. Og da var veien rett inn i himmelriket for min del. Det var det mest spennende, det morsomste og det mest engasjerende jeg kunne tenke meg i yrkeslivet. Og vi satt og kjørte patruller og sa at tenk, vi får til og med få betalt for å ha det moro. Mm. For sånn var det jo. Mm. Hva en spaner? Altså, den spaneren jeg var jo en som bor i sivilt antrekk og ute og tråkker folk på tærne. Og da tunge kriminelle, tunge aktører. For å skape uro og for å få informasjon. Det var min rolle. Samtidig så får du kommer tett på, og du blir en kildebane, det vil si at du behandler informasjon og får den inn i et system, så den kan få bli videre foredlet, for eksempel lage saker. Andre typer spaner jo undercover. Da går du bare inn i miljøer, ut og tilkjenne i det, altså det er de hemmelige. Og så er det de som lukka spanere, som da driver bare med objektforfølging, sitter i leiebiler, ser helt vanlig streit ut, og bare driver med forfølgelse av biler og objekter. Så jeg valgte jo den som var mest operativ, da, som var ute blant de kriminelle hele tiden, og som hadde kontakt med dem. Og det var jo telefoner hele tiden. Informasjon, ut og trøkke, og jobbe hele veien. Var det farlig? Jeg så ikke på det som farlig den gangen, fordi at det var så spennende, men når jeg ser tilbake så det jo mye vært borte som kunne vært farlig, og mye vi gjorde som kanskje var, ja, det kunne gått gærent, men da tenker jeg mer på hvordan vi kjørte bil, forfølgelser, inn i hus, ransaking, sprenge dører og sånne ting, at man visste jo ikke hva som satt på innsiden. Men det var den jobben vi gjorde. Vi hadde ikke det sikkerhetsaspektet i hodet som det i dag, da. I dag så det jo 6-7 mann med hjelm og skjold for å gå inn i en leilighet, før vi gikk to mann inn og gjorde jobben. Det var en helt annen tid, og en helt annen tanke på det som gikk på sikkerhetsaspektet å gjøre for politimannen. Så jeg synes ikke det var farlig, det var bare kjempespennende. For normale folk, så, og det, du jo litt unormal sånn sett, ikke sant? Fordi at så høres jo dette... Altså, det må jo være farlig, det skjønner jo de fleste, ja. Og du sier at det bare er spenning. Mm. Hva slags adrenalintrigger er det du har som ikke vi har? Jeg synes det er så deilig å føle litt press. Jeg synes det er så godt å være litt usikker.
og det å ta utfordringer og utfordre seg selv og utfordre omgivelsene, det å føle på det at dette her har jeg ikke helt kontroll på. Det synes jeg spennende. Politiyrke, stå live på TV-en, 21 head, og du skal si noe med 1 million mennesker ser på, eller gå ned I blokka på startstreken når skuddet kommer. Altså, det en sånn der, du har en følelse av at dette kan gå gærent, men jeg tar utfordringen, og jeg synes at dette her spennende. Jeg liker den spenningen. Og den har vel vært der sikkert latent I mange år, men den har på en måte utviklet seg mer og mer, med, spesielt innenfor politiyrket. Så kan du si at alt blir rutine. Så det å torpedere en bil, det å knuse en dør, det å gjøre disse tingene, blir også rutine. Og så blir det ikke så spennende lenger, så etter hvert så merker du at du blir faktisk litt sløv. Da det på tide å hoppe, da må du finne noe nytt. Det gjorde du. Ja. Da ble det TV 2. Ja. Hvis vi skal litt tilbake til den TV-karrieren, eller på en måte mediekarrieren min, din, men du var jo med på prosessen rundt Norges største og mest dramatiske ran. Ja. NOKAS. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var jo det miljøet som jeg kjente best, som var I Stavanger, og som opererte der I 2004. Og når jeg var hjemme og ble vekt av den telefonen, så var jeg ikke I tvil om hvilket miljø og hvilket folk dette her egentlig var. Så jeg ble egentlig ganske rasende, forbannet, fordi at hvordan I all verden skulle en sånn gjeng av det kalibret kunne være I Stavanger over så lang tid uten at AS, norsk politi, kunne fange det opp, og spesielt Oslo politi, som tross alt som hadde disse her I vår baklomme I forhold til at de skulle ha oversikt over det. Og da mener jeg at måten man da begynte å jobbe på årsaken til at dette skjedde, og måten man ville jobbe på innenfor organisert krim, det var at du skulle ha en felles knyttneve. Det vil si at man samler alle krefter, og så får man beskjed om at nå skal vi jobbe her, ikke sant? Den narkotikasaken her, det potensialet. Da tar vi bort alle satellittene, og så setter vi alt inn mot den. Det knyttneven. Ok, det blir effektivt I den saken. Men hva skjer her da? Eller her? Har ikke peiling? Fordi at satellittene var borte. Altså vi som da var rundt omkring, snakket med ulike folk, var ute og presset miljøer. Vi ble hentet inn, fikk I større grad et papir å forholde oss til, og fikk beskjed om hva vi fikk gjøre. Noe som passet meg veldig dårlig egentlig, og det klart at når da blir den endringen, fordi at man ønsker å være mer effektivt, man skjønner jo bakgrunnen for det, så må man også se at det noe som ligger her ute man ikke har kontroll på. Og det skjedde. Hvordan all verden skal det, altså Tosca skulle være I Stavanger over flere måneder, og vi kunne ikke fange det opp, eller Schumann. Så de var jo så kjente, og det fordi at rett og slett man jobbet på en annen måte, og da, jeg synes det var, jeg ble forbannet, rett og slett, ilskens forbannet på systemet da, og på noen sjefer, for det tross alt, vi har et ansvar for publikum. Når jeg kom til Stavanger der, så var det politifolk som var dritsinte og såret, og spurte meg litt, hvordan kunne dere la dette skje? Skjønner de godt det? Fordi at de kom fra Oslo. Dette var Oslo-kriminelle, de var kjente kriminelle som vi hadde kontroll på tidligere. Så det du sier, det at du kom til Stavanger for å etterforske den saken, ja. Og dere visste hvem det var? Ja, altså, vi hadde god koll på hvem dette var utifra den påsken. Og jeg hadde ikke påskeferie den 2004, jeg var ute og trykket på kilder med en gang, og så ble jeg hentet over til Stavanger for å gi dem litt råd og hjelp der sånn, litt over påske. Og da var det ganske såret mange der, fordi at dette skulle ikke skje. Det ble en mann drept. Ja. Og det betyr jo at altså en politimann, en fra din egen etat. Og normalt sett, når vi normalt igjen da, ser på tv-serier, så vekker det en harme internt I politiet. For dette vil man gjerne gjøre noe med. Og jeg regner med at det var veldig sårt på politiet i Stavanger. Hvordan gikk dere fram derfra til å få tak I disse gutta. For oss som satt og så på, så tok det jo litt tid. Ja da. Men det klart, når man skal etterforske, og man setter alt inn på den etterforskningen, og man får altså, bruk de pengene som skal til, oppklare saken, det ingen limit, så oppklarer man de sakene. Det klart, tekniske spor, tabber som ble gjort der borte, det var jo en gullgruve. Den bilen som sto foran politiet som skulle brenne opp, som ikke brant opp. Lastebilen, og klart fullt av utstyr baki der. Altså, det klart at det var en gullgruve av tekniske spor. De bilene som brant opp også, ute I marka der, det var jo også spor der. Så man satte på ressurser nok, så oppklarer man sakene, og det tror jeg vi gjør I dag også. Altså,
jeg sier vi, men der man setter på alt av ressurser, så får man også til de resultatene. Men dette her var jo en sak som var, altså det skjedde jo reaktivt. Jeg mente at de skulle stoppa det. De skulle ha stoppa hele greia før de kom så langt. Var det farlig for dere på noe tidspunkt under etterforskningen før de ble pågrepet? Altså, tross alt, det var en som ble skutt av en AG3. Ja. Ja, altså, jeg var jo med oss og pågrep 7 mann, da. Ja. Så vi... Dette var jo ren og skjær flaks, egentlig. For det den... En trafikkbetjent fanget opp en bil som sto nede på Majorstad, Nordrocksgate. Og den dro han kjente seg på, for den har tidligere vært tevet inn, og så har den blitt stjålt igjen fra tomta. Da. Og i våre systemer da, så lå det jo det at 7 mann hadde hatt den bilen. Så når den ble funnet, så kjørte vi opp med en gang 3 patruller, to fra spaning og noen fra uro, og fikk kontroll på bilen. Så gikk det jo bare kanskje 5-10 minutter, så kom en fyr til den bilen der, og da var det jo vi iverksette pågripelse. Da kom, da vi var første bilen, jeg kjørte lederbilen med førstebetjenten ved siden av meg, og de kommer først inn i gata, vi ser det blinker i blinklyset der. Da har de jo antageligvis låst eller åpnet bilen, og vi er klare, våpen på oss og alt mulig, og da dunker det. Da blir du rimelig tørr i munnen, og du regner jo med at hvis dette er personen, så må du kanskje skyte. Kjører vi nedover veien, så ser vi faktisk at bilen står der, og ingen person. Så kommer bilen bak oss, og ser ingen, og så kommer bil nummer 3, og så får vi beskjed på sambandet om at han gikk oppover, og han hadde gått bak en kassebil, så vi så ikke han. Og da var det de som gikk inn og pågrepen, vi kjørte rundt for å ta en knipetangsmanøver, og når vi kom, da lå han på bakken allerede. Så det er klart at sånne pågripelser, i sånne situasjoner, med sånne mennesker, så... Nei, spesielt. Det er rimelig... Da er du stressa, du får puls, og du blir redd. Men du må være skjerpet, du må være klar til å gjøre det som skal gjøres. Klar til å gjøre det som skal gjøres, sier du. Og du har svart belte av, vet ikke hvilken grad, i en kampsport som heter Krav Maga. Du har godt rustet til tøffe situasjoner. Nå bryter vi litt her, men kan du kort fortelle hva er Krav Maga? Altså, Krav Maga er jo israelsk selvforsvar, så det er jo egentlig overlevelse. Det er snakk om å gjøre det du må gjøre for å overleve eller komme ut av situasjoner. Krav Maga er jo ganske kompromissløst, tøft. Så det betyr jo det at det kommer jo fra israelsk hær, og så har man tilpasset til sivile samfunn, og så har man da dette her ut til folket for å kunne trene mot kriminelle aktører spesifikt da. Så jeg begynte med Krav Maga for en del år siden, og jeg synes dette her var veldig morsomt. Det passet meg, for det er ganske eksplosivt. Fordi du skal gjøre ting fort. Det er stor grad av eksplosivitet, og stor grad av mental styrke. Bruke stemmen og dominere situasjonen, og så ut av det hele. Så jeg kom over dette her, så er jeg sånn 0-100 mann, at da går jeg 100 inn. Dette her skal jeg vite mer til noen, dette må jeg kunne, og dette her må jeg trene på. Så jeg leste alle bøker, og så på filmer og teknikker, og trente hele tiden og for å bli god da. Da blir man jo selvfølgelig veldig god på det også. Har du hatt bruk for det jobben? Egentlig ikke. Nei. Det... Har du hatt bruk for det ute i gata? Egentlig ikke. Altså, det nærmeste jeg har gjort noe var jo som TV2-reporter da. Mm. Episoden hvor en dørvakt, ja. Episoden hvor en restaurantsjef med noen dørvakter angrep oss. Mm. Da ble det jo brukt Krav Maga i den forstand at jeg brukte hodet som en skalle. De fleste mennesker har en del barrierer. Mm. De barrierene har ikke jeg lenger. Nei. Det vil si at jeg er trent til å skalle, jeg er trent til å slå, og jeg er trent til å treffe der du ikke skal treffe. Skritt, strypehodet. Mm. Sånne ting, så mine instinktivise reaksjoner er gjør det som skal til, gjør det nå, fort. Og jeg tenker alltid gjør det nå, for at, ellers så gjør han det først. Mens de fleste personer venter jo alltid på at de skal først forsvare seg. Andre må jo slå først, og så skal de ikke være feige, ikke sant? Men alle de barrierene er plukket vekk fra min person, så jeg bare reagerer instinktivis på trusselen, og så gjør det som må gjøres. Og så stopper jeg. For du har snakket om noe som heter The Second Enemy.
Altså, som på en måte går nettopp på det der med at du forsvarer deg først, men at du likevel kan få skylda, for at det blir ikke beregnet som forsvar. Ja, altså det jo sånn at som hvis jeg skulle komme til en rettsak, så ville jeg uansett få problemer, fordi at jeg ville bli oppfattet som et våpen. Samtidig så det jo slik at man må jo tenke, hva det vi har her, og hva trusselbildet i Oslo Norge, og hvordan skal man forholde seg til situasjoner? Og loven, det jo en second enemy. Fordi at der sitter gjerne personer som skal dømme, og som aldri har vært der ute. Aldri har vært i nærheten av en gatesituasjon, aldri vært i en konflikt, og så er man på juss, og jussen kan være sånn. Men situasjonen der jo en helt annen. Og så det meg som person, eller deg som person, som må avgjøre hva du gjør i situasjonen, og hvor farlig det. Så kan man sitte etterpå og si at ja, men det var ikke farlig. Jo, men jeg oppfattet det som farlig. Jeg var redd, jeg oppfattet det som farlig, og gjorde det. Og det jo den oppfattelsen man må gå etter. Det jo den justen man må se på. For trusselen, den sånn. Det var jo ikke, du kan ikke sitte og analysere den. Du må vurdere den ut av situasjonen, så må du reagere med en gang. For det kan være farlig ute i gatene. Og ser det ut som mat, så blir du spist, har du sagt en gang. Hva mener du med det? Hvis du går rundt og ser ut som offer, det vil si at du, et offer går rundt og ikke oppmerksom, det her ser du overalt, de fleste offer i dag, de har to propper i ørene og ser på skotuppene og ikke i stand til å se noe som helst i omgivelsene sine, for det for sent. Pluss at du har kanskje et kroppsspråk som viser at du usikker, du redd, du introvert, og du går kanskje også inn i noen strøk du ikke skulle vært alene, så har du allerede lagt til rette for gjerningsmenn å ta deg. Da du et offer. Da blir du spist. Så jeg ønsker jo å belyse dette her for publikum, at gjør noe med akkurat dette her, for dette den proaktive biten du må gjøre noe med. Du trenger ikke gå til en selvforsvarsklubb og driver med dobbeltblokk og slå neser og sparke skritt og sånne ting. Det viktigste å unngå å komme i de situasjonene. Og jeg tror at hvis du kan unngå de situasjonene, så vil de fleste aldri komme i en situasjon hvor de behøver å gjøre fysisk kramaga-teknikk eller defendo eller hva det for noe, så de slipper det. Og det litt av bakgrunnen til det prosjektet du driver med nå, som heter Salutt, som et prosjekt som går fram til 2017, har jeg forstått, hvor man da politiet, utelivsbransjen går sammen for å gjøre byen sikrere. Kan du si litt om det? Ja, altså det jo et prosjekt som proaktivt ønsker å dempe konfliktnivået i gatene, og måten man gjør det på jo det å dempe rus, og så mindre rus inne på skjenkestedene, og et godt tilstedeværende politi og kontrollører. Men så ønsker vi å gå i allianse med politi, kommune og bransje, snakke sammen, bli enige om reglene, se hverandre i øya, slutt å sende brev til hverandre, og gjør ting mer muntlig, muntlighetsprinsippet. Og så ser vi det at ting endrer seg. Fordi at når jeg sitter, eller vi sitter og snakker med for eksempel driver et skjenkested, som har problemer, og vi må si at nå må du gjøre noe med dette her, så ser vi at det endrer seg. For driveren eller nøkkelen er løsningen, det kulturbæreren og han som kan gjøre noe med at ting kan endre seg. Og da ser vi at det terskelen for å komme inn med rus, høy rus, den høyere. Terskelen for å bli sendt ut på grunn av rus, den lavere. Så det strengere inne på skjenkestedene, og så vi veldig opptatt av at skjenkestedene klar over hvilken publikum de ber på fest. For ber du et publikum som problematisk, så viser det seg ikke bare inne, men det forplantes også ute i gatene, og så skal det offentlige da måtte ta seg av disse elementene, fordi du har bedt dem på fest. Så vi synliggjør det her, og får dem til bevisst tenke over hva de holder på med, gjennom dialog. Du har sagt at du skal få flest mulig folk til å løpe 60 meter. Altså, ikke Birken bra nok? Birken bra, og det veldig fint at man bruker fysikken sin og går langt, men så det veldig mange der ute som kanskje ikke bygget for det. Kanskje ikke motivasjon for det. Så tenkte jeg at hvorfor ikke se på 60-meteren, som det korteste du kan løpe eller konkurrere i, da. Dra 60-meteren ut som en sommerøvelse, gjerne i forbindelse med 100-årsjubileum for idrettsmerket som i år. Så jeg startet et 60-meters prosjekt hvor utgangspunktet mitt var egentlig en alderskrise. Altså, hva gjør du når du er 50 år? Jo,
løper 60 meteren. Mm. Så tenkte jeg det at det går faktisk an. Så skal jeg bevise hele verden at noe av det vanskeligste man kan gjøre da, som en 50-åring, det eksplosive, det å løpe kort. Det, alle sier at det så vanskelig. Så skal jeg i hvert fall bevise det motsatte. Så jeg har jo vært i et treningsregime nå i hvert fall 4 måneder, hvor jeg da løper 60-meteren og har også konkurrert. Og ut fra det så det nå en bok som ferdig. Så det kommer en bok sånn i løpet av tidlig sommer, som da 60-meteren, om hvordan løpe og trene og alt det der, men også en veldig god historie da, om min reise som en løper, så, for jeg har jo ikke løpt for 20 år. Da løper jeg 400 meter, så det er jo en helt annen greie. Men jeg synes at for veldig mange så den treningsformen veldig fin. Og når du da på treningssenter, for eksempel, så ser du at folk går rundt der og virrer og har kanskje ikke noe mål, men det jo så fantastisk fin trening for å løpe 10-60 meter. Jo, men altså, og det kan da ikke kreve noen ting å bare stille opp og løpe 60 meter. Ikke må du ha kondisjon, du skal bare løpe. Eller må man kanskje legge litt mer i det? Jo, altså hvem som helst kan gjøre det. Men så det jo det at hvis du da skal ha kanskje en konkurranse med deg selv, eller med familien eller andre, så må du trene. Og på lik linje som Birken, så må du legge inn en del ressurser i 60-metersløpingen. Og det klart at hvis du setter i gang og løper alt du kan 60 meter, så ryker det et eller annet. Det gjør for de fleste i hvert fall pluss 30. Mm. Så man må trene, og den treningsformen så fin. For det intervalltrening, det styrketrening, det spensttrening som kan gjøre på et treningssenter. Så kan du gå ut på sommeren og begynne å kjøre om 60 meter. Og kanskje kan skape noen showløp, noen 60 meters showløp i gatene rundt omkring. Altså, det jo stadioner, de fleste har tartanekke, og man kan arrangere ting da. Så jeg tror at det kan være å bidra til at noen der ute som ikke har noe mål med treningen sin, kanskje får, ok, 60 meter, det var spennende, det har jeg lyst til. Og jeg husker jeg var ganske rask når jeg var 17 år. De fleste har en eller annen tid og et forhold til den 60 meteren. Og det jo kjempebra, og det jo, vi har en kultur. Fordi alle har løpt 60 meter. Du har kanskje løpt 60 meter. Ja. Da kan man spørre, ja, hva har du på 60 meter? Hva tror du da? 7,5. 7 blank. 7 blank, ja. Nei, ser du. Da var jeg på topp på Norgesstatistikken for 16-åringer, faktisk. Ja, det bra. Tenkte jeg det. Ja. Men det er som vi pleier å si da, i gamle dager, at vi løp med piggesko med 18 mm pigger på grusbane. Ja. Så det var sånn det var. Mm. Men det jo en annen sak. Jeg var rask, tynn og flott en gang i tiden. Nå har jeg form som en colaflaske. Bare at når de skiftet formen på colaflaska, fordi at den ville aller helst ikke da bli assosiert med meg, så vet vi det. Men det var dagens humor. Eller kanskje det ikke var det. Får ikke hjelpe. Det betyr at du har skrevet bok om selvforsvarsteknikk. Du har skrevet bok om 60 meter. Og så har du vært medforfatter, eller forfatter sammen med en annen person, på 3 krimbøker. Phoenix, Helena og Hydra, alle med operasjon foran. Hvorfor har du begynt å skrive? Ja, så nå det jo, jeg har skrevet en bok selv, og så det jo resten med andre, også 60-meters-boka, også med en som heter Sindre Leganger. Men det jo det min bakgrunn, og min kompetanse og kunnskap som kan brukes til noe. Og så har vi blitt enige om at den skarpeste pennen den som skriver. Og da blir jeg en innspiller og en som jobber i prosjektet og som har ideer og som kan komme med erfaringene. Og så en andre som har pennen. Så og det fungerer veldig bra. Og når det gjelder de krimbøkene så det jo det at vi ønsker å skape noe spennende, noe som folk liker, men at det også realistisk. For veldig mye av den krimen man leser er alt for fantasifull, og de fleste politifolk vegrer seg faktisk å lese krim, fordi at det ikke i henhold til virkeligheten. Så de bøkene vi har skrevet, da, eller krim, det sånn hverdagen, sånn det man opererer, og slik det fungerer. Og vi ønsker å legge det så tett opp som virkeligheten både der ute i forhold til hvordan gata fungerer, og hvordan ting på politihuset. Jeg sitter og hører på deg nå, Jonny, så føler jeg at på en måte, du har alt på stell. Du beintøff. Du har svart belte i en av kanskje den tøffeste forsvarsgrenen, eller selvforsvarsgrenen som Du har vært i politiet, du elsker spenning, og du skal løpe 60 meter, alt eksplosivt. Mm. Når får du tid til å være menneske? Ja, altså, du husker på at det der jo det du sier nå jo også en image. Det noe man har bygget seg opp gjennom lang tid. Så ser man jo også at den imagen går igjen, da.
jeg har jo tatt noen fag, blant annet i merkevareledelse, og det er klart man må jo ta en eller annen rolle. Mm. Og så får man da dyrke den rollen. Men klart, man jo også et menneske. Og det klart at når man da for eksempel politimann, som jeg har vært i veldig mange år, så hvis man tenker tilbake, hva var det jeg husker, som var kanskje noe av det verste, så det jo, det er jo ikke ramponering av biler og ta kjeltringer. Det kanskje de triste tingene da. Altså det med, for eksempel som ung lensmannsbetjent, det kom et dødsbudskap på sparket etter en som har tatt selvmord. Det husker jeg veldig godt. Det kom en jente og spurte, vet du hva som har skjedd med kjæresten min? Hvor jeg på sparket da må fortelle hva som har skjedd. Det sånn som sitter i ryggmargen, det husker jeg enda. Og den reaksjonen henne som bare knakk helt totalt sammen. Eller at man ute og kjører bil med makker, og så kommer ikke makker på jobb dagen etterpå, så finner man hjemme hengt. Det klart, det sånne ting som berører en, man husker sånn som ligger inne i menneskekroppen, som det som tungt. Det klart, man jo et menneske. Ja, men hvordan reagerer du da? Når du på en måte kommer opp i de delene, er du fortsatt liksom, klarer å gråter du da, for å si det på rett ut? Altså, du såpass soft at du også kan gråte? Nei, altså, i de episodene der, så det nok ikke det. Det som, da var det jo politimann, og det som typisk politifolk, galgenhumor. Så det blir en sånn en ventil, da. En veldig sånn maskulin, tøff ventil, som brukes. Og husk på at dette mange år siden. Og jeg jo i en politikultur som i stor endring. Det som kommer nå jo helt annerledes, helt andre mennesker. Så vi nok veldig sånn macho preget av kulturen som var i politiet også, og så blir du ganske kald og tøff av det du møter der ute, for hvis ikke du håndterer det, så knekker du sammen selv. Da har du ikke sjans. Så du må på en måte skaffe deg en vegg, da, en murvegg nesten, som, hvor du ikke slipper alt inn på deg. Og det klart at den murveggen også lett å dra med seg inn i det private. Ja, for kona di sier det, at du kommer hjem og du har faktisk ganske flink til å slippe opp på den blokka, som hun kalte det da. At du litt mer soft hjemme. Og du er jo gift med en indisk kone, som jo har vært kanskje en foregang for kvinner fra den tredje verden i Norge, ved at hun var den første som brøt ut av et arrangert ekteskap. Mm. Og så kommer du da, midt opp i alt dette her. Hvordan var det? Nei, det var bra det. Ja. Men du kan vel si det sånn at det to ganske sterke personligheter som møtes, som har en del ting som vi vil gjøre, som passer godt sammen, fordi vi er slik, og ikke setter stengsler for hverandre. Samtidig så jo hun ganske feminin. Indiske kulturen jo mye mer maskulin, i form av at kvinner mye mer feminine. Altså, det mye, rollen som en kvinne jo helt annerledes enn en kvinne for eksempel her oppe. Så hun har jo begge deler. Det vil si at hun beintøff og flink i business og ute, men så hun veldig altså hjemmekoselig og veldig feminin og har feminine verdier og steller hus og lager middag og alt det der. Det sånn som da ligger i henne og i den indiske kulturen. Så det klart forskjell på mann og kvinne i den kulturen der. Jeg synes jo det topp. For du har vært i India noen ganger. Jeg har vært i India noen ganger. Hvordan opplever du det landet? Første gangen jeg var der, så fikk jeg sjokk. Da var jeg ikke klar over hva det var for noe. Det var tiggere, det var folk overalt, det var ingen ro, og trafikk, og kuer, og alt mulig. Men etter hvert så blir man vant til det. Så nå det en helt vanlig greie. Samtidig så ser du at Delhi, som vi ofte i, eller India, det forandrer seg også. Så om noen år så jo dette også som en vestlig storby, tenker jeg, for det skjer veldig mye. Men vi drar til India hvert år, og vi koser oss veldig i India. Vi synes kulturen er kjempespennende, og ja, det er godt å være der. Føler du det akseptert? Ja, helt klart. Mm-hmm. Indre de aksepterer de. Det er ikke noe, det har aldri vært noe problem i det hele tatt. De er veldig inkluderende, og husk på at det er verdens største demokrati, og tre de store religioner, og de lever ved siden av hverandre, så det er ikke noe problem. Du sa til meg i sted at du var egentlig litt engstelig for å prate om privatlivet ditt, av rett og slett yrkesmessige årsaker. Kan du si litt om det? Jeg ønsker ikke å gå for dypt inn i det, eller for mye om det, eller avdekke for mye av familielivet, for at det dreier seg om at jeg har rota i en gryte med mye
farlig historik. Så jeg ønsker å holde den litt sånn der nede. Ikke fordi at jeg går rundt og tror at det skal skje noe, men det lurt å være litt forsiktig. Og jeg fortsatt der at jeg følger med I speilet og følger med hva som skjer rundt I eiendommen og observant og slike ting. Så jeg liker å ha et privatliv som ikke alle kan på å si, vite hvor jeg bor og hvor jeg driver med og alt mulig sånt. Så jeg prøver å være litt begrenset I forhold til familien der. Tror du at jeg kommer til å slå deg på 60 meter I løpet av 2 år? Nei, nå tror jeg ikke det. Ikke du tror nå. Ikke det? Ikke nå. Ikke nå. For da må du begynne nå. Og du når nok ikke nivået mitt nå I løpet av 2 år. Skrythals. Takk for at du kom. Takk for det.